Well, hello there! Se hva vi nå har fått hjem! Vi er årets influencer, Beauty! Yay! Det er altså så sjukt! Og hvor skal den? Jo, selvfølgelig så skal den opp her. Der har den fått en plass. Så nå har vi 17, 18... Hæ? 17, 18 og 19? Herregud, vi har 17, 18 og 19? Ok, nei, da har vi 17, 18 og 19 da. Så bra! I dag skal jeg vlogge. Først og fremst så våkna jeg opp akkurat. Dagen starter bra. Jeg våkna opp med programmet mitt på dataen til kamera funker igjen. Så nå kan jeg endelig spille inn litt sminkevideoer. Jeg tenker at jeg skal gå full on Kris Jenner style. Klokka er 07.13, og jeg skal begynne å stelle meg forresten. Før viksen på fredag så tok jo jeg spraytan for første gang i mitt liv. Jeg har selvfølgelig prøvd mange selvbruninger, men jeg har aldri prøvd å liksom få en spraytan. Men skal jeg være helt ærlig, i dag er det jo mandag, det der var på fredag. Jeg ville sagt at 90% av den spraytanen er borte. Akkurat på brystet her har jeg liksom sprayet meg selv, men se på det her. Her på føttene begynner det liksom å klumpe seg opp litt. Jeg er litt randebrun på beina, men ikke noe sånn. Ikke noe voldsomt, og hun sa jo at det skulle vare opp til en uke. Jeg betalte 450 kroner, så jeg vet ikke, har dere brukt spraytan før? Har dere noen gang vært et sted og fått en spraytan, og føler dere liksom at det her, det var en god investering, i stedet for å bruke liksom self-tan hjemme? Let me know, jeg skal starte min Kris Jenner-forvandling. But I know you see me too. Everybody's singing oh, everybody's singing oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Og der har vi Kris Jenner style. Så nå er jeg all black, dressjakke, lærbukser, eller hva heter det her? Latexbukser. Og jeg skal sitte nå og ha telefonmøter. Så ja, det er helt riktig. Det er ikke en sjel som kommer til å se meg. Men jeg kommer til å sitte og føle meg business. Og noen ganger så trenger man faktisk ikke mer enn det. Derfor må jeg finne en business parfyme. Hvem av disse er business parfyme? Den der? Hvis ikke så er den her også. Uff, den er så god. Jeg er også veldig glad i Kaya-duften. Så det jeg prøver å si er at noen ganger så hjelper det på en måte bare å kle seg opp, eller ta på litt lebestift. Kanskje noen ganger er sånn, oh, power for meg, det er rød lebestift. For meg så er det sånn at jeg savner jo å ha et sted å gå til. Så skal jeg sette meg her. Se på de her. Mamma kom med den fine buketten med roser. Det er så mye fine blomster der. Sånn. Det er jo så mørkt her nede, så jeg må tenne lys hver gang jeg skal sitte her. Se så koselig! Nå er telefon, AirPods, lock. Og jeg er klar for møte. Jeg føler at jeg virkelig playing the part of a businesswoman today. Det er egentlig ikke noe spesielt som skjer heller. Det er bare sånn, det er noe med det der å føle at, ok, nå er jeg på jobb, ettersom jeg jobber veldig mye hjemme. Jeg liker veldig godt rutiner, og jeg liker jo egentlig å ha et sted å reise til, noe jeg ikke har nå. Da setter jeg meg bare ned da. Nå skal jeg høre om han er klar, han jeg skal snakke med 8:30. Like Kris Jenner. Jeg føler jeg burde hatt noen solbriller, det kan jeg hente. Jeg har de her som er veldig sånn Kris Jenner, men så hadde jeg også de her, og jeg føler at det, hun er kanskje litt mer sånn sort. Nå er vi der. Ja, men det en tro er det samme som å stikke fingeren i været. Det går jo ikke. Ja, det går jo ikke. Nei, nei, nei. Ja, ja, jeg skjønner. Ja, ja. Nei. Den er god. Ha det. Jeg sitter fortsatt her, og det har blitt lyst ute. Klokka er, ja, klokka er jo bare 10, men jeg sitter her en god stund nå, snakker litt frem og tilbake, og føler meg skikkelig businesswoman in my balloon jeans. No, balloon pants. Hæ? Jeg tror at jeg skal ta og gjøre meg ferdig med dagens
arbeid her på datan, og så at jeg heller sjekker inn med dere senere. Jeg skal henge opp. Ja, jeg kan vise dere det senere. Ok, greit. Vi snakkes etterpå. Hør på det her. Skal jeg gå rundt sånn her på kjøpesenter, liksom bare, hei hei! Kris Jenner is out of the house. Det er veldig slitsomt å være Kris Jenner, kjenner jeg. Og ettersom jeg egentlig ikke skal noe spesielt akkurat nå, så sitter jeg gjerne i dressjakke, for dressjakke, det elsker jeg jo. Men så tar jeg på meg en joggebukse. Det er mitt lifehack. I'm partying on the top, chill on the bottom. Og så trikset mitt, så gjør jeg sånn. Jeg vet ikke om dere ser, og så bare tvinner jeg den der. Spennende. Boom. Og så er vi der. Jeg må virkelig prøve å fikse det kameraet her, for nå har det gått i bakken to ganger. Nå skal jeg ut i bilen, jeg skal vise dere noe. Look at this. Tragic. I går så var det elektriker her, så nå har jeg fått lader inne i garasjen, og så har vi plata hele garasjen, eller vi har ikke det, de har det. Plata hele garasjen, så nå er den, og lys har jeg fått da. Men det skal nå. Nei. Hæ? Hvor er de? Jeg har nemlig vært på Jysk, og jeg har kjøpt sånne blinders på en måte. I de to vinduene der, eventuelt det vinduet der, og vinduet oppe, så har jeg kjøpt sånne, hvor er det, kan jeg ha lagt de da? Ja? Kanskje her inne, det her har blitt roterommet, altså ikke tenk på det. Her! Her har jeg kjøpt sånne her! Det er liksom sånne du kan ha i vinduet, så du kan dra opp og ned, så de tenkte jeg vi kunne prøve å montere i dag. Jeg vet ikke om det er vanskelig eller lett, for jeg har ganske mange her. Og jeg kjøpte alle de pakkene her på Jysk, fordi jeg tenkte, herregud, jeg tror de kostet sånn 170 kroner, kontra noen jeg så på til sånn 10 000 kroner. Så det her føler jeg at jeg har gjort et kjempegodt kupp på. Så la oss se, hvordan gjør vi det? De er samme, og de tre her er samme, ok. Det her har jeg faktisk aldri gjort før, kjenner jeg. Oi, oi, oi. Når jeg ser det her, så kjenner jeg at det her er kanskje litt større jobb enn hva jeg hadde trodd. Oi, oi, oi. Jeg mistet motivasjon med en gang. Med en gang jeg ser en sånn der how to do shit, så blir jeg sånn. Det her er ikke for meg. Ja, hvor mange sånne her finnes da? Når man har gjort en, så skjønner man sikkert resten også. Ja, hva er det du vil da? Wow, det her var vilt! Det her kjenner jeg at det er en grunn til at de her kostet 170 kroner. For det her var jo helt sykt, men de passer perfekt da. Så skal man liksom kunne dra de opp her, det hadde vært veldig kjekt, men jeg tror jeg trenger pappa. Noen ting kan jeg gidde, men akkurat nå på en mandagsmorgen, nei. Kanskje vi skal ta og lage noe god mat, se på bloggerne, kose oss litt. Jeg er litt sånn lykkerus etter helgen, jeg synes det var så gøy. Vi festet jo til sånn klokka 3 på natta, og Vegard og jeg kjørte hjem dagen etterpå, og jeg var altså så sliten når jeg kom hjem på lørdag. I går på søndag så jobbet jeg litt, jeg bare spilte masse samarbeid. Gøye ting som skjer fremover, og nye samarbeidspartnere, så det blir kjempebra. Jeg spurte dere jo på Instagram i går om dere liksom ville se mer hverdagsvlogger, eller ville dere se mer sminke. Men det var så mange av dere som bare, hverdag, jobb, liksom alt det kjedelige. Så da får dere det da. Yeah! Ok, jeg var på butikken, så jeg har skiftet igjen. Kris Jenner has left the building, and I'm now stuck with myself. Lua er fra Hennes & Mauritz. Jakka er fra Naked. Buksa er fra Levi's. Skoa, Urban. Let's go! Må sjekke posten. Takke. Hva er det her for? Musikka, musikka, musikka. Jeg vil inn i tu-tu-tu-tu-tu shuffle. Abort, abort mission, abort mission. Jeg har et hår i øyet. Oi! To! På fredag så hadde jo jeg med meg hele beautykofferten min, med alle tingene mine inni, sånn som jeg pleier å
ha når jeg skal sminke andre, og jeg sminket jo Jørgine, og det gjorde jeg også i leiligheten der hvor Jørgine og Funky Fam holdt til, og der lot jeg alt stå. Altså, vi kjørte bare rett hjem på lørdag, vi var ikke innom å hente ting av ingenting, så det tok Jørgine med seg hjem. Jeg har ikke hårspray, jeg har ikke hårting, jeg har ikke krølltang, jeg har ingenting, det, alt det er hos henne her, ellers ligger den leiligheten, jeg vet egentlig ikke helt. Jeg skal innom mamma nå og få tak i en hårspray, og så kan vi stikke innom Meny eller butikken, og så kjøpe litt godt til vi kan se på litt i kveld. Dette er det som er veldig, veldig kjekt med å jobbe fra mobilen, at man faktisk kan ta med seg overalt. Og hvis det kommer en mail eller kommer en samtale, ja, jeg er her. Vi ses i butikken til mamma. Yes. Der. Hårspray er på plass. Veldig, veldig bra. Nå skal vi på butikken. Nå glemte jeg å lage handelliste, men det pleier jeg egentlig ikke å gjøre. Jeg bare ser hva jeg trenger. Vi kjøper det. Tar det med oss hjem igjen. Ok, her har vi min lokale sparebutikk. Let's buy groceries. Hello. Det her er hva jeg har kjøpt. Bacon crisp. Dere som vet, dere vet. De her var på tilbud. Elsker sånne her, for vi skal nemlig lage litt sånn taco i dag. Selvfølgelig kruslin min, for det kruslin er best. Søppelposer. Melk må man ha. Ja, jeg kjøpte to fordi de var på tilbud, som sagt. Karbonadedeig. Ost. Appelsiner. En avokado. Takokrydder, for det vi skal lage i dag trenger to takokrydderposer. Jeg er sikker på at jeg har masse takokrydder, men bønner skal vi også ha oppi. Jeg skal lage en takoform, eller en takogryte. Det er så mange av dere som har spurt om den. Rømme og knekkebrød. Resten av ingrediensene tror jeg faktisk at jeg har. Og nå skal jeg lage min berømte havregrøt. Den havregrøten her har jeg lagt ut så mange ganger på Instagram. Men fortsatt så er det ganske mange som lurer på, hvordan lager du denne fantastiske havregrøten? Du trenger havregryn. Jeg slumper, ikke sant? Så jeg gjør bare sånn når jeg ser i kjelen sånn. Det ser bra ut. Jeg skal si at jeg har spist havregrøt siden jeg var sånn 7 år. Så det her kan jeg. Det her er cirka hvor mye gryn jeg tar. Jeg vet ikke hvor mye det er, men det skal cirka dekke hele bunnen. Jeg tar dette glasset, sånn cirka fullt. Det putter jeg oppi der. Hvis vannet dekker alt havregrynet, da er det litt for mye vann. Vi må ha litt sånn rom for det til å svelle. En bolle som dette. Å nei, nå blinker batteriet. Ok, jeg skal bare bytte batteri. Da er dere fulloppladet. Ok, jeg tar en banan. Bananen kan godt være litt overmoden, sånn som den her, for da er den ekstra søt. Ettersom jeg har lagt ut så mange ganger at bananen ligger sånn perfekt, dere vet at jeg er litt gæren i huet. Det meste må ligge litt symmetrisk, jeg skal vise dere hvordan jeg gjør det. Så jeg tar av enden, så kutter jeg bananen mens den ligger i skallet sitt. Jeg tar ganske tynne skiver. Sånn. Den her begynner å ta seg nå. Den skal stå litt til. Den er ikke helt ferdig, men den begynner å suge til seg alt vann. Jeg vet at jeg kan ha salt og jeg kan ha masse andre greier oppi, men det er ikke nødvendig, fordi jeg er vant til å spise sånn her, og da vil jeg ha en sånn. Da tar jeg grøten på siden her. Dette er en perfekt porsjon. Og her kommer banantrikset. Jeg tar hele banana. Bam! Så drar jeg av skallet.
så bare dytter jeg de bitene sånn her. Og her har vi en perfekt havregrøt som jeg skal legge her. Jeg skal ta kanel og honning og melk på. Jeg tror jeg har en veldig god plan nå. Jeg tenker at jeg tar det som vi har filmet i dag inn på dataen, redigerer det, for jeg har lyst til å få denne videoen her ut så fort som mulig. Føler det lenge siden jeg har snakket med dere nå. Perioden etter jul har det vært veldig mye sånn forhandlinger og veldig mye mail, veldig mye frem og tilbake, og det har tatt så store deler av dagen at jeg liksom har ikke kunnet gjøre så mye annet, og da har det ikke vært noe gøy å ha dere med i det hele tatt. Så jeg tror det kan være smart at jeg kan redigere og svare på mail samtidig, og så kan vi heller komme inn igjen, eller jeg kan sjekke tilbake med dere når jeg skal lage taco-gryta mi, og se på bloggerne og kose oss litt. Så vi kan lage litt mat i den vloggen her, noe som jeg aldri, aldri viser dere nesten. Da snakkes vi litt senere i kveld. Sminka er fjernet, videoen er redigert, og jeg har satt frem her det vesentlige, vent litt. Det vesentlige vi trenger til denne retten. Det første vi kan gjøre er å sette på ovnen over og undervarme 230 grader. Vi skal ha en stekepanne, og vi skal selvfølgelig begynne å steke kjøttdeig. Ganske høy varme der. Og dere kan selvfølgelig bytte ut kjøttdeig med hva enn dere ønsker. Den retten her funker til det meste. Jeg jukser også litt nå, fordi at klokka er ikke mer enn 4. Jeg skal egentlig ikke spise middag nå, men jeg har veldig lyst til å ha dagslyset. Bare for å kunne filme, så det her får bli en middag som jeg lager før jeg egentlig skal spise den. Kjøttdeigen kuttes opp, holdt jeg på å si. Vi skal kutte en hel chili. Det her skal vi ta opp i kjøttdeigen. Hvis dere er litt lei av vanlig taco og tenker bare sånn, eller blir man lei, men sånn, kanskje jeg skal teste noe annet, da kan dere teste den vrien her. Jeg skal bruke samme plata på nytt, og denne gangen er det en lauk. Det her skal selvfølgelig også oppi kjøttdeig. Nå skal det her bare stekes sammen. De tingene her skal også oppi, så jeg tar oppi 1,5 pose med tacokrydder. Så først denne her. Det her er skikkelig sånn der guilty pleasure food. Og så en hel pose til. Så heller jeg opp i ca. 2,5 dl vann. Å herregud, det her er så godt. Igjen, det her er jo bare hvordan jeg på en måte liker å lage den. Dere kan gjøre akkurat hva dere vil, putte opp i akkurat hva dere vil, og det er det som er så kjekt. Bønner skal også oppi, så mens det her liksom på slutten, så tar jeg opp i de. Og så røres det også inn. Nå skal det her bare få trekke litt, så litt av vannet blir borte, men det kommer til å være litt væsk oppi her. Så det her skal vi gjøre nå. Jeg har satt fast en ildfast form, så det skal oppi der. Vi skal ha ost og nacho-chips på. Så da skal dette oppi her. Så skal vi ha chips. De her er mine favoritter. Jeg liker også de med chilismak, men akkurat de her må rundt. Så gode. Dere vet kanskje at matvideoer ikke er min sterkeste side, men nå skal vi på med ost. Dette er egentlig nesten som nachos, bare det er i en form og med litt forskjellige ting. Jeg er ikke så veldig glad i veldig masse smeltet ost, eller jo, men jeg liker at den er crispy. Og det føler jeg ofte at den ikke blir hvis det er for mye. Ja, ok, det er masse. Og så skal denne lekre bisken inn i ovnen. Dette har sikkert tatt meg 5 minutter.
Sånn, jeg vet ikke hvor lenge den skal stå, men det kan jeg sjekke nå. Nå har det gått nøyaktig et kvarter, og nå tror jeg jeg kan ta den ut. Åh, det lukter så godt! Hæ? Åh, se på det her. Altså, fun fact, jeg hater når folk rører i rømma, når den blir sånn våt. Jeg vil ha den sånn hard og fin. Selvfølgelig så skal du også ha guac. Du kan også ha en liten salat ved siden av. Men se så godt det her ser ut. Igjen så har jeg tent lys, gjort meg klar. Nå er det Beverly Hills Housewives. Og med det her så tenker jeg at jeg sier tusen takk for i dag. Jeg håper dere fikk litt hverdagsinspirasjon, en liten vri, en liten twist på tacoen. Det her er seriøst det beste. Noe av det beste jeg vet. Hvis du likte videoen litt annerledes, litt mat og så videre, så gi videoen en tommel opp. Abonner hvis du har lyst til å være med videre, og så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!